vid sonno King James bibli tryggvande folk. Vid, som også vil kalla King James only tryggvande. Vi brukar ikke leksikoner. Sars du, brukar du leksikoner for at røyna å finna godmålar i hebraiskun og griskun, så trus du ikke tog at Guds ord kan tøyast. Så trus du ikke tog at du hever finner Guds ord av tøyne male. Og vi trykker at vi har finner Guds ord av enskun. Alt som Gud vil si okkun i King James Bibelene. Her ikke løndarmal, Gud og skilden ikke løndarmal fra okkun. Det som han vil ha okkun vita, til rett tutt. Hvis vi hugsa okkun, en leksikon å slå av årabøk. Det er en årabøk, men det er så litt larst målapukk, eller vålapukk, eller hva det kallast. Det til vårt akkurat ekstraordinært, nekka som utomta givna, utomta vanliga, nekka som jeg vil nesten sagt gnostiskt. Ja. Hvis vi teker tvei mål som vi kjenner, som så mykje nær, du kjenner bægi, eller hvis vi teker først og dangst. Hvis vi sier til at du hever et versk skriva av danskun i 1800-tallet, et eventyr, tja Andersen, og til tittelførest. Og lett oss si at og i hesten føren så du angst og førest. Hvis du heier et her rett og vel tittelførest, du visste til at tar som tittet det var rettlige kompetente menn. Eller två rettlige kompetente menn gjør du et her. Og du finner da gau føreskun. Hei du ferdig at graupa i omkron danskun årabøkun og danskun leksikon og danskun årabøkun til å skilja gibri tøytning i åren som stande her. Det er du størst. Tøy at 8 først år, 8 år stendur ansamalt. Sier du bare 8 år, så det 8. Sier du bare han, så det 8. Sier du bare god, så det 8. Og 8 først år, jo, det bare til at det sier han ikke gjør det, eller fjord, eller nekka som helst. Det er ikke handling ut. Du måst hava 3, 4, 5, 6, 6 år, for jeg hava mening, for jeg hava en setning. Og det hever du av øynemale, og tog du til et annet mal, så hever du det samme. Og her det til at du måst tryggva tog at det bør til at tog en tekst rett. Men det som der alt tog snuita vi, det til at det kan også hava handatøytningen, og handan, og la meg nå fortelle der. Det er fullstendig forkjærst, det er egentlig hatta. Hatta vi omgang gjort fyrr. Hatta vi omgang gjort fyrr. Hatta er interessant. Og det hatta som Guds ord merker? Det hatta som Bibelen betyr? Så kan jeg slett ikke lese Bibelen selv, så må jeg fære til tar lærd og få tar å forklare meg Guds ord, og la meg kjøpe meg en leksikon som tar å skrive. Så kan jeg forstande Guds ord. Og hva du ser mennesker som har skrivet seg leksikoner? Hva Thayer? Hva Vines? Hva Strongs? Jeg vil lese en bok, eller akkurat jeg holdt vil lese en bok om leksikoner, som Gail Riplinger skriver. 1200 så lenk. Hun avduker seg i leksikonsskriveren her. Tar det slett ikke tryggvande menn? Thayer var en Unitarian, han avnokta tru øynihøytene, avnokta Jesus Kristi goddomløyga. Og så mennene var
tar var slett ikke fram, tar var slett ikke, du øyer omgang frelse vittnesbord fra oss mannen. Tar var ikke livande vittner og i sånne løyve. Tar lærte et eller annet av universitetet, og så hadde der en rævlig målslige vitan, men ikke innanfor Bibelene. Nei, om male og om, du varst, var det kanskje mer enklere i høyden, riton, Eliadene og sånne griskere mytologi, og det blandet der på i. Og fettlene til at du kan gå kjøpe deg en leksikon, og du kan slå opp nekra ferier, nok så nekva ferier, og du heldig til, og nekvar opplysningar som du først ganske retter, men her en større pastor som vidløying og bøgnløys for kjerst, og som bøgnløyes gjer Guds år til åndsjes. Det kan jeg garantere deg for det. Jeg kan garantere deg for det. Tog har vi omgående kjøpt en leksikon, hverst jo årene kjøpt seg bøgjene til gelrypninger, eller nekkeren tog. Altså, jeg minnes 2006 og 2008, da jeg begynte å tøye. Jeg får inn i kristne bøghandler, leksikon. Det er ikke bruk for det. Jeg forstand det mål. Jeg vet til at et hvert år skal skiljast og tøyast rett og tøy sammenhengen til en forløpe årene som kommer åren, årene som kommer 18 år, og hva du mener vi og tøy malen som det første malen. Og hvis du skiljer til malet til fullnær, så leser du til, og dette mener vi hette. Så teker du tanntøytningen, og hvis du til aller fleste årene kunne hava 4 til 6 tøytninger, men til lykka mykje. Det hjelper ikke til i en givnum føre at et år kan oss ha en annan tøytning, til av vi kommande og i hesum føre noen. Fullstendig av vi kommande. Du blir ikke klokere av tøy. Du blir ikke klokere av tøy. De som teker Guds år og vilja søyla det av leksikoner, de akkurat som folk som standa ved en giring, og hitje iver og halda der var grønner hinne med inn, og de suttje ikke hva det var finnje. Jeg skal si det til at nå har vi tøyt ensko King James til først. Og jeg vet at det som stender her ui akkurat det som stender i ensko. Og ta i hevian av føreskon, ta har vi angan tøy bruk fyrir, at hitju til ensko fyrir jeg skilja det rett, ja, men ta før skal si det samme. Trygg du et løy? Ta jeg leser det før, så det som å lese det ensko. Ta hun rett tøyt. Årene rett tøyt. Og enska Bibelen, enska King James, tåsar av en særstykke male, og ta gjør før skal bare øysene. Hun tåsar av bibelskon. Ikke hebraiskon, men av enskon bibelmale. Det jo bibelårene rett tøyt til engst. Tar tøyt og navnår til navnår, sagnår til sagnår, fyresøgn til fyresøgn, lysingarår til lysingarår, fyresetting til fyresetting, tjaår til tjaår, alt tar tøyt og årene rett. Og så det ofte en sånn løytel år som man vet, når man malfrøynger, så vet man til at hatte året her bruk for og i hæsum malen her. Hatte så hjelp i år, som akkurat som fyller ut, men tøy du da til tøyt mal, så det året ikke nei ut. Og i omkring hendinga for det så løsner. Og i omkring hendinga for kommer et år trett. Her kommer rønt faktisk et år trett, og det øyre kommer trett. Du varst det, og det ikke en tøytninger lagt av trett, du har ikke lagt av trett året noen. Det året må være det her. Bare tenk å døme, when? Ta ui.
Her kommer et ui. Altså, when kan være ta, men vi sier ta ui. Og before him, det framme fire honom. Troi år fire tvei, ja, trygt ut loj. Og så videre. Ja. Nei, så ta jeg høyre talere. Jeg lurte jeg øynen i fyrirkvalt. Jo, i fyrirkvalt. Nei, gjørskvalt. Det var ikke en som brukte King James-bibelene. Og han, alla det samla tøyene, så skulle han atter til ta griska. Og vet du hva det gjør det gjør til? Det gjør seg opp og ordjanna. Det gjør seg opp. Det er ikke bruk for tøy. Det er ikke bruk for tøy. Som om grekst og hebraist magisk mal, det det øver ikke. Kan man tåse av griskun og hebraiskun, så kan man tåse av enskun og førskun, og engst og først for fatøk, ja, så grever man, og så løyta man, eller man gjer år, til det som var gjørst av enskun. Høyt fra Wycliffe, fram til Tyndale, til King James til King James tøyarnar, bibeltøyarnar altså, etter smøy av år, Tyndale smuja i til dømes mercy seat. Han smuja i det. Tyndale smuja i atonement. Atonement, det er ikke sottargir. Og det simpelthen sett saman av at one-ment. At one-ment. Til å gjøre til ort, til å gjøre sott. Två parter som har vært rundt å føre det saman og gjøre det sottar ved kon annan. At one-ment. Men så blir det til atonement. Ja. Det er at han har skilt det hebraiska, og han har skilt. Og hvis du for at jeg hører kunne tøye en tekst fra en mal til et annet mal, så må du skilja begge malene til fullnar. Og skilja øynene for en givnen bruk av øynene for en åre, at hva menes dette vi her, akkurat dette året her, og hesten for den? Til dømes det enska året post, det kan ha øyna rikvo av tøytningen. Og i King James-bibelen kan det enda på tøy en postmæver. Men jeg vil omgående pjøst å slite opp. To the standard, there came a post and he ran very quickly. He hasted the post. He sent a post. Og han rann. Han var rennande, og så der en mann kom rennande under fjallen, og tar kallet han for a post. Ja, så det å sende på. En båbærer. Og herfra kommer postman. Det er så reelle nek som slett ikke pjøster forklarast. Det pjøster forklarast. Det bor ikke hemmeligt gibbre, nekka, jeg røver ikke. Jeg kallar folk som fer handa, jeg kallar det for gandakallar. Det vil være lukka som, det vil spela som om at det at det sitter vi en hemmeligere vitan som øyne for andre som bare leser Bibelen ikke kan komme til. Og skal du kunne komme her til, så måste du ha disse leksikoner. Jeg lyser ikke om tøyerne av Bibelen, av de første protestantiske og enske Bibelen. John Rogers, helt av John Rogers som skriver et her at han ståla i ønske på, altså, ja, og Tyndale, at tar du se at og is nere teologiseminarien, tar du ginjo av Cambridge og Oxford sort, at lærerne her tar på seg av alt tog om år, og tar kunne ikke åpna Bibelen, utan tar skulle ta seg, du varst, og jøkken noen leksikon. Og så tok det der, og 30 år, og tar komme omgang tog til, tar så ikke Guds år for leksikonen. Sørst du?
God hever ikke givet okkon en leksikon. God er ikke givet okkon en bibel pluss leksikon. God hever givet okkon sutt år av enskon, og nu hever han givet okkon da av føreskon, til tan ratte teksteren, ratt tøytter, år for år, årene, de føreske årene sia, jeg skulle sia, og jeg sia, just det samme som de enske årene. Det bor en avvisur tøytninger og avvisur åren. Og det gjevet her bæra møyning at læra om tan gibt onkran annan onkran sérstakkan tøytning i onkran åre og i en øremåle hvis du tåsar til måle. Hvis du tåsar til måle, hvis du leser Guds år og hebraiskon, så gjør det her mening at heva hebraiskar årabøker, og kanskje onkra bøker som forklarer søvna om år og ditten, datten. Ta gjør det her mening, tog at du leser disse årene. Du leser de årene, ta du leser tekst, dum. En tekster er en strongur av åren. Men hvis du ikke leser grekst og hebraisk, og du de malene lykkevel som du til degna mal, så er det fullkomlig henne vekkere at du skal si du ble og leksikonen som forklarer årene i en øre malene som du ikke leser. Til utopi. Det er fullstendig utopisk. Det er lykke utopisk som hvis du skulle lese akkurat etter omkring franskan skrivare fra 1600-tallet og onkur, jeg vet ikke, jeg kjenner omkring fransk, jeg kjenner Voltaire, for hvordan rævlig han er, hvordan avgodlig han er. Vi sier bare Voltaire. Du skal lese en tekst til Voltaire, som ble skrivet av franskun og 1603 og et eller annet, sier jeg bare så. Og til først teksten av føreskun, akkur flåvid hever tuttan til førest, akkur som doer frankst, han vil tåsa frankst i 30 år, han vil være lærer i franskun, og doer førest fram urlega vel, og hever tuttan dette, og rettelig dette ofta, nu er det kommet ut. Først til å kjøpe denne franske årabok, for å kunne forstanda det som Voltaire skriver, ja? Det gjør du ikke. Så er du borte hvis du gjør det, ja? Rapplande ører i høttenen. Det er ikke galt hvis du gjør det. Du leser om år og en øre maler som du slett ikke doer. Som du slett ikke doer. Og det viser bare til at du ståler slett ikke på at han som tøyte. Han går akkurat det samme bare lett være ved tøyt. Nei, at han som tøyte, han skilte han teksten og han givna tøytningen av hver en øynstykken året som stod her, og hver en øynstykken sammenhenge, og hver en øynstykken føre, og han skulle være føre for at øyne ved særlig om vendingen, særlig om tingene, at ja, hetta merker hatt av franskun, til han dog fransk 100%, og hvert er tilsværende av føreskun, så løyter han her, hatt det. Og så gjever han det her til av føreskun, bupp. Her stendet det. Hatt det som Voltaire skriver av føreskun. Det er så hva hatt det er. Angen, ikke et menneske av gjørende, tåsar så løsner et, ta du brukar år, at så hever du alla mövliga meningar vid hur som du säger. Du menar hatta, og du kunde meina hatta og hatta og hatta og hatta. Så er det slett ikke ordan. Hva mente han vi? Nå, han mente hatta. Ja, takk for det sier meg. Hvor kunne du ikke bare skriva til?
Jeg tid det som en tøyare øyre gjerra. Kan en tøyare brukast iver høvur, så skilder han det til fullnar som stendig skriva ut i fyrsta malen, og då at endurgjeva det til fullnar ut i malen han tøy til, eller skal han bare leta vera? Og ber det til, ja, det ber vurst til. At tøya såløs at du hever endurgjevet det fullkomlig rett. Du har ikke lagt det rett, du har ikke utlete, du har ikke brankla. Du skilte først et øyneste uttrykk som stod ut i malen du tog i ur, at det betyr rett. Ja, hvordan skal du så tøya det her? Ja, men jeg tøy det så snart som at det betyr hatta, det merker hatta, og det merker altså hetta av føreskånd. Det er å føre iver. At iverseta, omseta, iver. Man sier at danskun oversette. Over, det er lukka som det ligger her. Det er å flytta det herifra, iver, seta. Det er å seta hetta herifra. Her er et mal. Her er grønnsan. Du teker hetta, og du seter hetta iver her. Og tar du legger det her, så skal mynden som hetta myndar, som hetta ser ut, for tøyen som hitje etter tøy, det skal være samme mynd, det skal innehalde det samme, det skal se det samme, det skal være det samme, som tar det la her. Så har du iversett. Etla vi sier at omsetta, er øysene oppom, etla er øysene affæra affæra rundan er øysene at vente det er at sånn er det hesne malen, du venter det ivra tøyt mal, og så er det her. Og det er det samme. Det skal være det samme. Ber det til? Ja, det ber vurst til. Så du, annars er vi her at Bibelen, altså, hun kan ikke tøyast. Bibelen er akkurat hebraisk, akkurat som jeg kan ikke, som jeg omkring kan doa. Jeg må først snakke vi omkring doktor so-and-so. Og jeg må helt ofra 20 år med løyver for å lære meg hebraisk. Så kanskje jeg kan doa Guds ord. Hatt det vantrykv. Jeg sier hatt det sint. Hatt det sint. Sier det akkurat som det er. Altså leksikoner. Der har et X, og alle år som har et X, har akkurat vi pontifexen å gjøre. Og alle år som har et X, har et eller annet forheksa i seg. Det har vi lengst sanns, ja. Ja. Hvorst du hva heksmerker? Heksmerker taler 6. Og det er tal mannsins, og 666 er tal antikrists. Hvorst du hva utgiver leksikoner? Vantryggvande, bibelkritikarer og jesuitter, som vilja sigva trovire ur Bibelene. Ta vilja heva til at de som nu lyder av Bibelene, at ta du fast Bibelene i håndene. Hvis du tror at nu har jeg finnet Guds bok, og jeg skal ete hese, og til henne jeg skal live av daglige, og Gud kommer å lære meg alt som han mener vi, og i hver en år, i hver en setning. Legg meg til å si hver en år, og hver en setning. Så du, Bibelen er årene til gode. Men det er alle årene rett tøyt, og ta i det er rett tøyt, så kunne det leses som setninger, og år som standa sammen som setninger, gjeva avvisa mening. Avvisa mening. Så du, han som var oppenberet av i holdet, er ikke det samme som god var tilgiven til kjenner i kjøtene. Bare at du brøyde god til han, så er det fullstendig en annen mening og i setningen. Han som var oppenberet av i holdet, hva han snakket om? Det kan være botta. Det kan være to. Det kan være ommadun. Nei, eller abbeduin, ikke ommadun.
Men god var givet til kjenner kjøtten hon. God kom til kjøtten hon. Hva snakker han om? Snakker han om Jesus? Og så Jesus god. Så her monen han som moner med himmel og helvete. Han Guds år. Han en satans perversion av Guds år. Og til du ikke bruk for nekkere leksikon, jeg forklarer det. Tog bruk King James Bibler vi angon forklaringen, angon fotnoten, angar årabøk attast eller neka som helst. Anki. Men I have King James Bible Dictionary in your net. Jeg vet hva det jeg har enda gjort en lunch til det fra FKJ, nei, KJVFO, her til King James Bible Dictionary. Men det ikke en leksikon, det en King James Bible Dictionary, det en årabøk som forklarer årene som I King James Bibelen. Hva merker det nå? Og det av skilt ut og sæklest. Jeg øyne åralister vi 600 åren i King James Bibelen, og en annan vi en annan åralister vi 500 åren i, som vi brukte ta I tutte. Og det var nok. Trygt I øy. Og med en tutte så jeg byrja vi til første året, så hei jeg nekka som jeg helt at sword searcher, men det eye sword. Det var vi til griska tekstus og septus teksten og ta man ensko King James åren og man fyrir, og så kunne man leta musene renne iver til griske årene og lese hva det mest. Men det var fullstendig utopisk å gjøre det, egentlig. Jeg helt at det var nei, det var lukka som at det var å finne, men det øyneste det gjør det var at ho spjatte, det spjatte hoan. Og det tog trunna fra tog årene som du heier. Du såst et engst år her, og så kunne du lese en sånn forklaring på en 12 regler om at det griske året. Men du leser ikke Nya testamentet av griskun, du leser det jo av enskun. Men så leser du at det forklaringen om det griske året, og ankerstedet i her stendur, det kan betyde hatta. Men hvis jeg nå får å bruke en leksikon og tale og si jeg vil tale om det og ta verset, og vet du hva hatt året her, det kan også merke hatta, jeg slår det opp i en leksikon. Vet du hva det? Det fænanskaper og sint. Det djevelskaper. Vet du hva? Det en snifundig skyld løy tja Satan at forpurra og forvrenga og koppa Guds år og høtte, løyka vurst som at ta I du tåsar, så mener du vi 8 ting, du mener ikke vi 3 ting sen. Og tar som tøyde King James Bibelna. 4,5 menn og 6 år. Og hun ble rettelig sin første anferder, og før og 6 nevnder av 8 måneder. Hver tekster ble rettelig sin første anferder tilsammans, til han får 2 fyrtjøknen. Og tar dotto sånne ting, tar våre fire at tåsa vi kvann annan av køynugriskon. Tåsa. Og mer fortalt til at det rævlig fire menn av gjøren I det som kunne til, som tar konto. Hvis det mennene I det som sier seg du har grikst, tar kommer ikke på halvanskegg av King James til å gjøre noe. Ikke på halvanskegg. Og jeg har bare tøyt en enska bibel.
Og stålig på at sjalt av føriska produkter av tog ensko bøyblene som fullkomliga røyn og feilafrøy, at føriska tøyingen av tog ensko bøyblene som røyn og feilafrøy, ja, hun rødt tøyd til førist, så hun øysene fullkomliga røyn og feilafrøy. Ja, men det bare logiskt. Men hva skal du hava for å kunne sutja til? Ja, du skal hava et bansligt sinne. Et bansligt sinne, et tryggvande hjärsta, som lyder av god, og vil du komme og mot og imot meg vid griskun, så vil jeg minne deg at det finnes 24 griske tekster. 24. Det finnes under 8 tekstus receptus utgaver, som så tatt at slupperen eller monen her, han innenfor 8%, innenfor 0,5% faktisk. Og så resten så den kritiske teksten, tja de hagre kritikerne, Veskott og Horst og Torra, avleggere, Eugene Naida, og alt det Apache her. Den Alexanderske teksten. Ja. Og han var omgant liver. Sars du, textus receptus, han teksten var liver i 1633. Han har ikke vært utgiven siden. Siden 1633. 1633, omkylda. Ja. Halleluja. Nå, jeg skal si det til at jeg trykker, jeg vil fastere hjärsta trygg, klettfasta hjärsta trygg, og en retta og punktliga og säkliga og fotla tøying av King James AV 1611, som faktisk den endelige finpussingen av teksten, fra 1693. Men samma bäst du texten för 1693 vid 611 så det är bara stavsättning. Det är bara akkur komma här och där du kan samma bara du har det bara finpussa av texten. Det är slash en ny tøying. Slash en ny tøying till inte en gång en annan utgåva. Det är en gång en annan utgåva. Så lika King James Bibeln som tan upprunalia. Så folk kom i arbeid gjør det der. Så at jeg vet hva det stand i å ta i stand i å henne og skal gjøre en føreska versjon av henne. Jeg vet hva det har vi å gjøre. Jeg vet hva det har vi å gjøre. Jeg skal bare skilje det som stender her, skilje årene som stender her, og ingen leksikon kan hjelpe meg. Ingen grisk eller hebraisk leksikon kunne hjelpe meg. Det du bare gjort meg for 3. Som jeg begynner å si, det første året jeg fører ofte inn i den teksten, hva blir det her, eller hva blir det her? Jeg blir ikke viser av det. Jeg blir ikke, altså, ja, men hva sier, hva stender her? Ja, men hatt det året her som du røyner blå klaukere på, ja, men altså, Vet du hva det var negnyttigere? Det var at det var luthersa tøying av samme tekster, og kong Kristians bøyblene dansko fra 1640 av samme tekster, og å kunne fære inn i Mariekirkene og i Kirkebø, her som Gvilbrands bøyblene ligger fra 1544 og en uslensk bøyble av samme tekster, og jeg veist jo akkurat hvordan jeg skulle tøya ta verset, så samarbeid King James, vi Luther, vi kong Christian, vi Gvilbrandsbøyblene. Nå, ja, så var det etablera, du kan som, til at det her. Jeg følte at det her standet. Det ikke
himmelen av jorden. Jeg tror ikke hver skal fære opp til himmels etter Guds år. Hver skal fære nere døyp etter døy. Når år er her nær, og hjertetøynen, og munnetøynen, at du kan gjøre etter døy. Hvordan er Guds år kommet inn mot hjertet? Jeg lyser King James. Det er sånn det kom inn mot hjertet. Jeg vet og i munnen hjertet er King James-bibelen Guds år. Fullkomlig, feilafrukt, ur permo i permo, og angen djevelsens, pavans, pontifexisk, hexisk, devilrend leksikon skal komme og sette seg i døme i Guds år og sige mer hva Guds år og i verløkene skuld de haft betytt. Det kan bare Satan gjøre. Så jeg skal ikke om nekka leksikon. Jeg vil ikke sutja synja nekka leksikon. Jeg skal bare hava Guds år. Og det som er sånn her Coverdale skriver jeg. Coverdale. En av tøyeren, en som arbeider vi sammen ved Tindale. Samtidig med Tindale. Tar ikke skola sammen av Cambridge. Coverdale sier til at ødel årene og i Bibelene, begge av griskon, hebraiskon og en tøying av tøymonteksten, ødel år det så løs, at de skulle skiljast og i søgnen givna sammenhenge. 8 år som du kommer til, du leser skildust av året, så leser du til det og forbøyta, og du skilda. Sånn det alltid. Det varst du, jeg begynte å lese King James i 2006, leser igjen i 2 år. Jeg omgående lyser sånn her sammenhengende negv, og jeg leser henne fløy for jøkken på 2 år, og lærte alt ui her. Ikke bare på 2 år, men på et halvt år, 8 år. Så tog de alt. Og her fullt, her kanskje 600 år som er omgående ado, og betwixt. There was much ado. Men man skilte det ut fra tog som man sa Jack fyrir seg her. Og øysten til at man kjenner Bibelene. Ado til hevastak, eller have, råk, have. Men så det øysten til at man at du hever Bibelen til jo. Jeg har så luthers av Bibelen. Jeg do tugst. Jeg har lært tugst i 3 år. Du da nå vel, altså, til å lese tekst, så sånn her. Og det gamle danska, og King James. Så sånn kom alt på plass, og så er jeg jeg skilt jeg årelister som forklares i årene. Hatta året mer ikke hatta. Og da du hever en årelista som gjørt av tryggvande falskje, så det omgang til nu skal jeg fortelle deg hva det verløggen betyr. Nei, hette året betyr hetta. Og et år, så stender en setning på 20 år som forklarer hva det året betyr. Neste år, det betyr hetta. Neste år betyr hetta. Og i alfabetiske ordan, og en åreliste på 25-30 søyer, og til det. Til det. Det har jeg litt i bibelhilsen kommer i 2 år. Inntil jeg knapt ikke har bruk for det. Jeg knapt har skilt i alle årene her. Og da jeg skilt i alle årene her, så skilt jeg alt som Bibelen sier. Og så har jeg ikke bruk for nekere hebraisk eller grisk leksikon. Ja, men jeg leser ikke grisk og hebraisk. Jeg leser ikke grisk og hebraisk. Og det sånn her, at jeg legger ikke oi, at høyre en mann, hvis det er med som du griks og hebraisk, anker som sitter her og snakker om det, så det græs, så det græs som hin, men det gjør ikke det for meg. Ja, men altså, jeg døde ikke, og jeg har ikke lært det, og jeg har ikke lært det.
Så lukka mykje at jeg hitje etter hon spela gant for meg. Visa meg imponerar meg hvordan utrolig kloker han er. Han do nekka som er ekstraordinært. Vet du hva det gjør det her? Det er fordi vi skulle komme atter til tøyr, og atter til tøyr, og atter til tøyr. Du tøyr vilja halda i okkon. Vet du hva det er? Hatt er nikolaisma. Jesus sier i oppenberingen at han heter i gjerer Nikolai Ittana. Vet du hva Nikolai mestjer? Nikolai Ittana gjør det, til å være at høyr herstog og falske vi at seta seg opp og spela det var det første geistlige. Så for å kreve tutjent og kreve tar livet av rauman som falske noen og tar vårt og så det også til at tar vilja halda Guds ord i attor og ikke gjeva det til falske. Tar vilja til at falske skal komme til tøyr for i overhøver å kunne fæta det som Bibelen sier. God til omgang til atla til. God til atla til at to vi få hans ord skal få det rett og rett og at det skal være av tøynomale og at det skal se det rett og for en ønstukken føre og at vi at lese Bibelene og at be iver årene at det øyneste du skal ha bruk for er Bibelene, heilig andanon og tøynen egna bibellesnei. For å få vite hva det gode hever å si om tingene. Så løsne at om du var setter i fangsel i 30 år eller halvt år, så slapp ikke ut at du finner det var 6 år, og du fekst Bibelen av vei, og du gomte igjen her, du var innlukket over her, men at du ikke har bruk for nøkken øren. Angon øren. Hatt er tryggvinn som de høyla av. At vi hava til, hva vi god giv i okkon? Han har giv okkon sitt år. Tåsa god nekrast han om leksikoner. Ikke øytet øynasta år. Våst du hva disse her lærdu øyta og enskon? Tar øyta, to vorsta, tar øyta scholars. Scholar, S-C-H-O-L-A-R. Scholar. Våst du hvordan ofta til året kommer fyri i Bibelene? Jeg vet ikke om det er øyna fyrir eller tverrfyrir. Det kommer øyna fyrir fyrir sånt i Gamla Testament. Jeg halte det er tja Mika. Og det er negativt. God sier om the scholars. Det er negativt. Tar ikke til nekra hjelp. Tar jo ikke til nekra hjelp. Anga hjelp. Fullstendig han. Tar bæra til forderv, og tar bæra gjerra for tre. Du kan ta gjerra. Hever du en gauan prest, vi kunne nevna Ova Brim, Hennes og Gørun, Sverra Steinhøn. Hever du en gauan prest, så stender han ikke her og tåsar landarmal og leser Guds år så det snær og Guds år er som rikkel sånn at det som de mener til det som de sier og det bor ut i tar for ikke stande her og øyse av noen som er utenfor falksens utenfor det som folk kan grupa og rekka til og selv fæta og selv lesa. Nei, han som gjever året ut, han gjever det som året sier og legger det ut av tørra måle. Ja. Og til det som man gjør, tar man og finnes det rett til Bibelene. Da kan man gjøre det fullstendig rett, vårt du.
Det øynaste man av røtten kan gjøre til at hvis onkur setningur eller onkur ord stendur ui tog teksten som du lyser, vi sier førske King James, at du sier til at vi lauser her i vers 3 hatt og hatta, ta mersker til. Ta året mersker til. Så hever du tantfalken, vet du hvordan du hever tant av mun? Du hever lete Bibelna oppfyrt heimen ta Bibelna som er torra, henne som det hever finnes på postkassan. Du har lete han oppfyrt heimen. Tantteksten, hatt året mersker hatta. Ja. Ja, men vet du hva det stender annars her fremst? Hva det året mersker? Det stender her. En åraliste her? Her er en åraliste. Jeg må heldig for å slå opp i sånne åralistene her. Og det er ikke noe leksikon. Det er en åraliste. Vi tar med årene som du kanskje ikke skilur. Skilder du deg ikke, så slår du opp her, og så har du slitt opp under tverfer her, så skilder du hatt året her, og så leser du forboi kjøtt. Og så du finner ikke på plass. Leksikon kan Satan skøyna seg i. Høyte hul helvete. Og Jesu navnet. Amen, amen og amen. Tar som alt du skulle gjeva omkring særlig antydning i åren, tar såa ikkje Guds år. Tar såa ikkje i veltena. Tar såa utanfyrir. Du hever ikke å gå med ta ui. Du kan skriva omkring høgflikvande notater om at fromteksten sier hatt og hatta. Men ta nytta der ikke til du leser ikke fromteksten. Du leser Bibelen og tog normale. Sart du god over djevis ut år av griskon og hebraiskon. Daniels bok partvis av arameiskon. Men han gav Gamla testamentet av hebraiskon til jødanar. Han gav Nya testamentet av griskon til fromkyrkjena. Vi er kvarskje hebrearar i Gamla testaments Israel, og heldur er vid fromkristen og fyrstu alt under romverska hersettingar av alten. Vi er og kristen her i endatøyene. Og god av givi okkon sutt røyna og varvøyta år i King James Bibelen i ensko og føresko, som årene ut i ratta teksten varvøyt, saunai og ratt tudd. Til de årene han vil givi okkon. Og jeg skal ikke om å sutja søyne i nokron Nikolaitte. Jeg kommer til å grøya fra tøydningen. Niko merker at herstekka og lei til herfra til enske året leiti kjemur. Niko leiti. Det han som hertekur pøbelen. Han som setter seg i døme, han som russer seg pom. Og det det som geistligheten har gjørst. Sørste 1500 årene innenfor katolske kyrkjene og lutherske kyrkjene. Guds mening vid til høyla til husmøgnøyder. Vi noen lokalum pastorer som en vanlig pallepa og en arbeidsmæver og så møtast vi i en hus frutjakvöld, kanskje leierkvöld og sunnmorgon. Til bøn, til bibellesna, til breibrøting, til fellesskap. Og så har konan bekkana kæk og løyt landa, så etter vi til. Det Guds møgnihøyt. Vi da var paven danser mye bruk for noen prest eller bispe eller noe. Hva skal den biskoper Til tar jeg den husmøgnihøyten til lokala kyrvislige møgnihøyten som pallebarfalket blevet nøklunda staur, 30 folk kanskje. Så møtes vi i en større kjallare kanskje ångstane.
Og så det til at han pastorer, hæser 4-5 mennene og eldstar, og en biskoper, det en omskjønner med vår lukka som det kanskje en eldste, til en som hever vært pastorer, eller en som kanskje en alids med vår umiddel nekva mannhøyder, nekvar stedbundar mannhøyder, en eldste, en som bliven, en som gammal i trunne, ikke en ny omvendinge. Det kan være at han medveren som vante opp og lærte den unga mannen som nu pastorer, han spyr han. Han alidsmedver ganga 2. Vi kallar han biskoper. Og det ikke Ekvan Fryksson, så lengt fra tog. Det det. La meg si 8-3. Det at jeg så ikke ånga mening ut hui at bruka bøyblene til Viktor, men her som jeg vet at herren ikke rødt, og her, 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 så har vi King James, og så fyller jeg opp ved henne her, og så har vi, så grønner det hele ut ved lekskon, om det hele løsene. Det er så ikke ånga mening ut. Det er så ikke ånga mening ut. Det eneste som gjør mening for meg, det da jeg vet at hette bøtjen, som God og gjør meg, hette altså Guds varvåtto år, som God og gjør meg. Takk og lov God hever lettet sitt år komme ur frummalen til et mal som jeg kan lese. Jeg vil helt sur over God hvis han ikke gjør det. Men det gjør det han. Folk kommer rundt og rett, var skvatt, ta det kommer så lengt, så kan du bare glemme hit. Ta det oppbrukt. Ta det oppbrukt. Det akkurat som en rakett, hun trinvust, ta det første opprent, så slipper hun tog, så fer hun ikke bruk for henne mer, det oppbrukt. Til her og King James Bibelen kommer til, og 1611, ta slipper hun henne, ikke bruk for det mer. Det ikke til at de vreker det, nei, det her. Og det fullt av tryggvande mannen i heimen, det som kallar seg TR, bibeltryggvande, tar halta østen til King James, men tar ikke ordentlig King James tryggvande, det varst, tar skulle alt, tar spela østen lærder, tar scholars, tar det her, tar vilja alltid forklara King James vi frummalen og tar rauta her, og det oppbyggeligt. Du blir ikke oppbyggt av det. Det bare tvall. Tar du kunne sitte her, og blir en bjauar, jeg får kvann mann og en innbjauing til onkran, eller først år, ta i sommer narskast, nu vil tann stevnan ångstand i USA, og bjauar, du tar funnet det av ångstand, jeg har så ångan svære på det, og da ble vi senda meg. Jeg færdig slett her, jeg har ikke gjør det her. Jeg har ikke gjør det her. Jeg vil håpe ikke. Jeg har Guds ord. Jeg har Guds ord. Og jeg ønsker King James. Og til en av et mal som jeg kunne lære det bare ved å lese bøkene i 2 år, og ha en åralista, og så at jeg kunne vekse opp til fotland kunnløyga i henne. Heter hun. I øyene, jeg vet henne. I rom henne. Og så sier God, tog henne. Ja. Det sier han langt til, jeg lyser han i 8 år. Så 18 og 2 år, så begynner jeg da. Halleluja. Ja. Underfullt. Underbart. Døyligt. Super. Døyligt.